Har du investert pengene dine i private barnehager, og særlig hvis du har investert deg i kjede, ja, da har du trolig gjort det godt. Mellom 2007 og 2016 fikk du nemlig 3 ganger så stor avkastning på pengene dine der, sammenlignet med hva du gjorde hvis du investerte deg på Oslo Børs. I dag så står det i lova at en kan ta ut et rimelig årsresultat, altså et rimelig utbytte. Nå vil stortingsflertallet at private barnehager skal kunne disponere sitt overskott fritt. Kent Gudmundsen, stortingsrepresentant for Høyre. Hvorfor gjør det denne endringen her? For det første fordi at de private barnehagene som har halvparten av ungene våre gjør en utrolig god jobb, og vi må legge til rette for at de har gode driftsvilkår. De driver jo rimeligere enn de kommunale, og vi ser at foreldrene er mer tilfreds. Så vi er jo veldig opptatt av at den sektoren skal gå godt, og at vi skal ha dette mangfoldet. For det tjener ungene og vi som foreldre på. Men altså, det fjerner den avgrensingen som i dag finnes for utbytte i lova, og presiserer at de skal kunne disponere overskuddet sitt fritt. Det finnes en rekke eksempel på at private barnehageeigere har blitt mange millionærer. I eierne av konsernet Trygge Barnehager AS har tatt ut 900 millioner kroner over flere år. Åpner ikke det de nå gjør for flere slike eksempel? Nei, og som du var inne på med de utbytteeksemplene, det strekker seg veldig langt tilbake i tid. Hvis du ser for eksempel utbytte for 2018, så var det på 33 millioner kroner i en sektor som har flere milliarder i tilskudd. Så det er klart at her er vi nede på hva det var, 0,14% utbytte i 2018. Det er sånn helt forsvinnende lite. Sånn sett så vil jeg jo si at de private barnehagene har overhovedet ikke veldig gunstige vilkår fra det offentlige. De driver rasjonelt, de driver effektivt, og de har veldig tilfredse brukere. Foreldrene er fornøyde, og barna er fornøyde. Så i så måte så mener jeg jo at de økonomiske rammene er gode nå, men så har det vært en utfordring ved at den loven som vi nå skal endre, har vært uklar, det har vært utydelig, det har vært vanskelig å drive kontroll. Bare 1% av kommunene har gjort det. Og nå ønsker vi å få på plass et nasjonalt tilsyn, få ryddet opp i lovteksten, sånn at det nasjonale tilsynet kan fungere effektivt og godt, og at vi kan få en tillit i hele sektoren. Men sier du egentlig nå at det finnes ikke noe lenger noe smutthål i regelverket som gjør at man får slike barnehagebaroner? Vi har jo endret loven ganske betydelig med tanke på bemanningsnorm, pedagognorm, rammeplan. Vi har strammet opp veldig mye som gjør at det å drive barnehage i dag, det krever veldig mye av det. Veldig ofte er det idealister og andre som er opptatt av å levere en god tjeneste til ungene våre. Og det ser vi, for de leverer gode tjenester, og samtidig som utbyttet nå er veldig lav, og overskuddene dessverre også veldig lav, fordi det er viktig å ha overskudd i en bedrift som skal investere i lekeapparat og drifte på en god og forsvarlig måte. Torstein Tvedt Solberg, stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet. Blir det lettere eller vanskeligere å ta ut store utbytter fra barnehager nå, slik Arbeiderpartiet ser det? Nei, nå tror jeg det blir mer lukrativt. Vi har i altfor mange år nå hatt et altfor dårlig regelverk som har åpnet opp for store utbytter. Vi har flere grundige rapporter som viser at penger som skulle gått til bedre barnehager har gått til utbytter og til og med forsvunnet ut av landet. Og når regjeringen nå har jobbet i 2 til 3 år, det de da ender opp med å gjøre er å ta bort den avgrensningen som er, og åpne opp for at man nå kan disponere overskuddet fritt. Og det som er helt sikkert er at med dette grepet så stopper en ikke dagens praksis med utbytter. En rydder ikke opp, sånn som Høyre påstår, og det kommer bare til å bli mer lukrativt å investere i barnehage. Sånn. Men du hører argumentasjonen hans. Utbetalingene fra overskuddet som barnehagene sitter igjennom har gått ned de siste årene. Reglene har blitt langt strengere, barnehagene langt flere rammer å forholde seg til, så det er ikke lenger så lukrativt. Nei, jeg er ikke enig i det, at regelverket nå er godt nok til å åpne i veldig stor grad for profitt. Regjeringen fikk selv en rapport i 2018 som viste at egenkapitalen har fått bygd seg opp noe enormt. Det er veldig lav risiko og høy avkastning på barnehager. Vi har sett de siste årene store oppkjøp. Det er nå 6 aktører som kontrollerer 60% av resultatet. Og det som foregår nå er oppkjøp fremfor innovasjon. Og Jan Tore Sanner sa selv når han fikk denne rapporten at regelverket er utdatert, og han sa sånn kan vi ikke ha det. Og det Høyre nå har levert er en
veldig vag endring som ikke gjør noe med det som er hovedproblemet. Så jeg lurer jo egentlig på om Høyre egentlig har ombestemt seg her, og ikke mener at dette er ugreit. Dette er veldig uryddig. Altså det står i proposisjonen, og det er en ganske god gjennomgang av hva som er de juridiske utfordringene her, og det mener jeg at man har ryddet ifra de som kan juss, og som har utarbeidet denne lovteksten. Det er snakk om å nå sikre en innramming av barnehagene, sånn at det nasjonale tilsynet som vi er enige om å få på plass, kan gjøre en god jobb. Vi så at i tillegg en tredjedel av barnehagene de siste årene har gått med underskudd faktisk, bare en annen tredjedel går med inntil 4000 i overskudd. Så det er jo på ingen måte en lukrativ. Men poenget er at det er veldig lite lukrativ. Hvis det skulle vise seg da at Torstein Tvedt Solberg har rett, det kommer til å bli store utbytter fra barnehagene nå når det er fjernet denne lovteksten. Hva gjør det da? Det er ingenting som tyder på det, tvert imot. Og vi er jo selvfølgelig åpne for å se på justeringer fremover. Nå skal det jo også komme nye endringer i barnehageloven senere i høst, som skal følge opp videre dette med tilskuddssatser. Det skal vi ha en god runde på, men alt som vi har frem til nå viser jo at barnehagesektoren, og den private særlig, driver veldig godt, driver ikke med spesielt mye overskudd nå etter vi har fått på plass en del nye innstramminger på både antall ansatte, på antall pedagoger, på hvilke kvaliteter vi forventer at barnehagene skal levere på. Og det gjør jo at for eksempel barnehagene i 2018 gikk med bare 2,3% i snitt i overskudd. Og det er igjen et eksempel på at det er ikke spesielt lukrativt, som Tvedt Solberg her påstår. For okay. Kommunesektoren kreves jo 4%. Der fikk du rett og slett siste ord. Takk for at du kom til Politisk kvarter. Takk også til det, Torstein Tvedt Solberg. Stortinget skal altså senere i dag stemme over både utbytte og om de nye tilsynsreglene. Det var Politisk kvarter i studio, Astrid Randen.